Yes, da vi I gang. I dag skal vi se på oppgave set 2, som dere skal enkelte har kanskje levert allerede, men som har frist til klokka 6 I dag, akkurat når den timen her ferdig. Så vi bare hopper ut I det med en gang, og bare starter på det. Det ganske omfattende. Jeg regner med at det har vært mye arbeid med det her oppgavesettet. Så vi skal bare starte her. Vi har et selskap, ASMR, som vurderer å flytte ut fra sitt gamle bygg. En investering på den flyttingen her da, vil utgjøre 3 millioner og en levetid på 5 år. Utstyr. Ved utløpet av denne perioden da, så antar man at de kan selge her for 400 000. Investeringen skal saldoavskrives med 30% årlig. Netto innbetalingsstrøm beregnet til 1,2 millioner per år. Skattesatsen 28% og avkastningskravet 15%. Så oppgaven da å regne ut nåverdi og rente. Så det litt forskjell fra oppgavesett 1, der vi ikke trengte å bry oss om skatt. Så vi starter da med å finne avkastningskravet etter skatt. Og det finner man enkelt ved å ta avkastningskravet før skatt gange 1 minus skattesatsen. Vi har avkastningskrav. Oi, da står det 0,1. Det skal være 0,15. Så det var en liten skrivefeil allerede. Men I hvert fall 0,15 gange 1 minus 0,28, og vi finner at avkastningskrav etter skatt blir 10,8% I dette tilfellet. Da. Det var litt lite det her, men det var veldig mye tall, så vi må få plass til alt sammen. Vi starter med å føre opp investering og innbetalinger. Vi har det initielle utlegget på 3 millioner I periode 0 og 1,2 millioner da, I periode 1-5. Vi har bokført verdi da, på 3 millioner fra I periode 0 og som reduseres da, med 30% eller avskrivninger for hvert år. Så avskrivningene blir jo 30% av bokført verdi fra året før da, og vi ender opp med de tallene her med bokført verdi og avskrivninger. Driftsresultatet det blir da innbetalingene minus de her avskrivningene. Og da, det er det vi skal betale skatt på, 28%. Så 28% av 300 000 84 000, og så videre. Regne ut hvor mye skatt man skal betale for hver enkelt periode. Vi trekker fra skatten og legger det til avskrivningene på nytt for å finne det her driftsresultatet etter skatt. Vi da får de tallene her. Vi skal gå litt grundigere til verks på oppgave. Ja, det vel oppgave 5 tror jeg som litt det samme. Nei, oppgave 6 det tror jeg. Som litt det samme, men som litt mer omfattende, og da skal vi gå litt grundigere gjennom. Men og så var det det her bygget som de kunne få solgt til 400 000. Det hadde en bokført verdi da på 504 000. Så da kan vi til de selger med tap, og det tapet kan vi regne avskrivninger på. Så vi kan bare sette opp hvordan vi regner ut det.
Vi har den bokførte verdien. I det tilfellet her så var det litt over 500 000. Minus salgsverdien. Og det her er jo det vi kan avskrive på, da. Og vi kan... Eller, ja. 30% var avskrivningssatsen, som gir oss et skattelette på 28%. Og den rep... Det der går jo som en uendelig annuitet. Det går evig tid. Eller ja, vi antar nå det. Og en verdien da, eller nåverdien av en uendelig annuitet er jo den annuiteten over, eller annuitetsbeløpet over den renta, men det beløpet vi har, det minker jo med 30% hvert år. Så i tilfellet her da, så blir det 1,08 pluss 0,3 under her. Putter vi inn de tallene vi har fra tilfellet her, så finner vi at gjenstående, eller verdien av de her gjenstående nedskrivingene er 21.455. Og da er det egentlig bare å summere det her vi har regnet ut. Vi hadde et initielt utlegg på 3 millioner. Vi hadde driftsresultat etter skatt. Og i det siste året da, så får vi også de 400 000 fra salg av driftsmidler pluss 21.455 av verdien av gjenstående nedskrivinger. Da kan vi regne ut nåverdien, bruke avkastningskravet etter skatt, putte inn de tallene vi hadde, og regne ut nåverdi på vanlig måte, og finne at nåverdien er litt over 1 million i det tilfellet her. Vi skulle også regne ut internrenta for prosjektet, og den skal beregnes ved hjelp av lineær interpolasjon. Det var spesifisert i oppgaven at man skulle gjøre det, så da får vi gjøre det. Vi starter med å regne ut, ja, vi tar nå bare et tall, men vi regner ut nåverdien med et avkastningskrav på 20%. Da finner vi en nåverdi på 223.220,16. Og så velger vi en rente som er litt høyere, for eksempel 25%, og finner da en nåverdi som er negativ. Det er jo det som er målet når man skal finne en internrente ved hjelp av lineær interpolasjon. Du må finne en rente som gir en positiv nåverdi, og en rente som gir en negativ nåverdi. Og når vi har det her, så kan vi bare regne ut ved hjelp av den formelen her. Og da finner vi internrenta, eller et estimat på internrenta. Så vi har gått gjennom det her litt før. Men jeg tenkte vi skal bare se litt på lineær interpolasjon kjapt en gang til. Det kan være litt, ikke alltid det enkleste. Vi har nåverdien på y-aksen, og kapitalkostnad på x-aksen. Og da har vi en typisk, kanskje en nåverdiprofil som ser noe sånn ut da. Ikke nødvendigvis at den ser sånn her ut for det i det tilfellet her. Men vi bruker de tallene vi har funnet likevel. Vi sier at det er nåverdien med en internrente på 20%.
internrente sier en kapitalkostnad. Og det der nåverdien med en kapitalkostnad på 25%. Så det här blir ju nåvärde 20% och nåvärde 25%. Och enda det vi gör, det är att se att vi drar en rätt linje mellan de här två punkterna. Vi ser att stigningstalet till den linjen som då vill vara nåvärdien här minus nåvärdien där över renta minus renta som du ser vi kan se ja egentligen bara grejt att hålla sig till den formeln vi har här men i alla fall så det vi ser att stigningstalet till den linjen må vara lik stigningstalet på den linjestycke som vi har mellan den här estimerade internrenta och den nåvärdien på för 20%. Ja, det må det ju självklart vara för det är två rätta linjer som ligger på varandra. Och då finner vi det punkten här vi har löst ut för det punkten här och då det är ju den här formeln vi får då så den är grej att huska på. Husk att man må ha en nåvärde för en ränta eller en positiv nåvärde och en negativ nåvärde och så finner man internränta vid linjär interpolation där och plugga in i den formeln här. Yes, det var oppgave 1. Så er det noen spørsmål til den? Som sagt, vi skal gå litt nærmere. Ja? Den formelen for nåverdien. Den her, nå er det. Men det er 1 pluss R under brøkstreken for formelen. Ja, det er jo det, men nå, det blir jo det samme om det er 1 pluss R som er 0,108, eller om vi bare legger det sammen, og det er litt mer kompakt å skrive det på den måten her. Men hadde man ikke, skal man sette opp et generelt uttrykk der man ikke vet hva renta er, så vil man sette opp med R, 1 pluss R. Nå vet vi at vi har en kapitalkostnad på 10,8%, og da kan man bare sette opp på den måten her, og så får det litt mer kompakt. Sette direkte bra, og så bare regner liksom? Yes. Det kan man gjøre. Yes, det var oppgave 1. Som sagt, vi skal gå litt nærmere inn på alt sammen litt senere. Hvordan vi regner ut i absolutt alle steg, når vi kommer til litt mer omfattende eksempel. Oppgave 2, de som var her sist onsdag, husk at vi gikk gjennom den her da også. Vi skal bare gå gjennom den i dag og litt kjapt, men alt av løsninger ligger tilgjengelig på fronten, i hvert fall når det gjelder denne oppgaven her, så hvis det er noe man lurer på, så kan man jo se der eller spørre. Yes, vi har i hvert fall et selskap som AS Vega Blue, som planlegger å introdusere et nytt produkt. De forventer å selge 200 000 enheter til 50 kroner per enhet. De har materialkostnader på 22 per enhet, og andre variable kostnader på 8 per enhet. 18. Og så, ja, noen opplysninger vi har fått. Gjennomsnittlig lagringstid for råvarer er 2 måneder. Tid for vare arbeid er 1 måned. Tid på ferdigvarelager er 2 måneder. Kredittid til kunder på 2 måneder. Og leverandørkredit på 2 måneder.
og alle kunder og det selskapet her utnytter kredittida til fullt. Og vi skal da regne ut behovet for arbeidskapital til det her selskapet. Vi har 22 kroner per enhet. Vi hadde 200 000 enheter som lå 2 måneder på lager. Det da gir oss en behov for arbeidskapital når det kommer til råvarer på 733 000. Vare arbeid, de var i arbeid i en måned. Da påløper de her andre kostnadene. 18 kroner på 200 000 enheter i en måned gir et behov for arbeidskapital på 300 000. Ferdigvarelager, der lå de i 2 måneder. 40 kroner for 200 000 enheter gir et behov for arbeidskapital på 1,3 millioner, sånn cirka. Debitorer, prisen på produktet, det var 50 kroner per produkt. De hadde 2 måneder kredittid til kundene, og det gir et behov for kapital på 1,3 67 millioner. Leverandørene hadde de også 2 måneder kredit til. Det blir da 22 kroner for råvarene til hvert produkt i 2 måneder, og det gir oss 733 000. Og da er det bare å summere alle de her tallene og finne ut at behovet for arbeidskapital er 3,3 millioner for det her selskapet. Så var det som de ønsket å tilby, eller de vurderte å endre kredittida for kundene til 3 måneder, og forventet å øke antall enheter solgt med 5%. Og man skal finne ut hvilken avkastning bedriften vil oppnå i denne endringen da. Da ser vi først på økt behov for arbeidskapital. Vi regner ut det på akkurat samme måte. Bare at nå er det jo 5% mer enn 200 000. Så vi ganger med 1,05 der. Og vi hadde 3 måneder i stedet for 2 måneder kredit til leverandørene. Så vi får noen andre tall, men det gjør det på akkurat samme måte. Og finner ut at det nye behovet for arbeidskapital er 4.340.000. Og en økning da på 5%, det vil føre til en økning i dekningsbidrag på 100.000. Det er altså 200 000 enheter, 5% av det, ganger det de tjener per enhet, som var, ja, det er 10 kroner. Så det er bare å sette inn tallene for det. Og det her vil jo gjenta seg hvert år. Du vil få de ekstra 100 000 her for den investerte arbeidskapitalen. Og da kan vi regne ut internrenta for denne investeringen på den måten her, ved å se på det som en uendelig annuitet. Vi har et initielt utlag da, som er den økningen i arbeidskapital på 1.040.000. Og vi har fra om ett år en inntekt da, på, da stod det 10.000 der, det skal være 100.000 i uendelig tid fremover. Og vi vet fra annuiteter at verdien på en sånn her uendelig annuitet, den er annuitetsbeløpet over renta. Så vi får da at minus 1.040.000 over 100.000 over internrenta må være lik null.
Og da flytter vi bare over. Så får vi det på en måte som det står oppå der. Regner ut renta og finner at vi får en avkastning på arbeidskapital på 9,6%, eller avkastning på økt arbeidskapital på 9,6% i det tilfellet her. Og det vel egentlig oppgave 2. Dersom det ikke noe spørsmål til den, så tenker jeg vi bare går videre. I oppgave 3 så er det et lån som tatt opp på 10 000 i dag, som skal betales tilbake med ett avdrag om 6 år. Forventet realrente på lånet er minus 91%, og inflasjonen forventes å bli 10% de her 6 årene. Hva blir det årlige konstante rentebeløpet du må betale på lånet? Og er det her mulig å beregne? Tips når det står er det mulig å beregne, så er det som regel ja. Vi bruker formelen for nominell rente, som ser sånn ut. Det er realrenta gange 1 pluss inflasjon, pluss inflasjon. Vi har alle tallene. Vi var oppgitt i realrente på minus 0,91%, og en inflasjon på 10%. Så vi setter inn alle tallene og finner en nominell rente på 0,09 eller 9% i det tilfellet her. Og da, siden vi skulle ha betalt tilbake det her lånet i et jafs om 6 år, så blir jo det årlige rentebeløpet det samme over hele perioden. Og da vil det ha 10 000 ganger 0,09, som er 900 kroner. Yes, det var oppgave 3. Oppgave 4 er litt det samme. Eller det er veldig mye det samme, bare at vi skal gå motsatt vei. Vi får oppgitt en årlig inflasjon på 3,5% og en nominell ettårsrente på 12%. Og vi skal da regne ut realrenta i dette tilfellet. Så vi bruker den samme formelen vi hadde i stad. Flytte over, så vi får realrenta på venstre side. Vi har alle tallene vi trenger. Vi har nominell rente, vi har inflasjon. Putte inn og får en realrente på 0,0821 eller 8,21%. Så det var ikke noe mer på den. Det var ikke noe beløp som skulle betales tilbake eller noe sånt. Så da tror jeg vi skal gå løs på oppgave 5. Den er litt det samme som vi hadde i oppgave 1. Den er litt mer omfattende, sånn i arbeidsmengde vil jeg tro, enn den første oppgaven. Så jeg tenkte vi skulle gå gjennom den litt grundig. Så vi har gitt en kontantstrøm før skatt. Og den kontantstrømmen den ser sånn ut. Vi får også oppgitt at det er en prisstigning i denne perioden
en årlig prisning på 5%. Så da kan vi bare regne ut den nye kontantstrømmen med en gang. Ganger da alt det her med 1,05 da, eller en økning på 5%, og finner at vi får 1,05. Så vi kan bare, i den første oppgaven i A, så skal man beregne nåverdi og internrente før skatt. Og da har vi egentlig alt vi trenger her. Når vi ikke ser på skatt, så blir det nåverdien på den vanlige måten. Sånn, neddiskontert med den kapitalkostnaden før skatt som vi hadde gitt på 15%. Vi regner ut det her og finner at nåverdien blir 10.827,32. Vi skulle også finne internrenta før skatt. Vi orker ikke å, vi tar ikke noe lineær interpolasjon her, men vi bare plugger inn i en kalkulator eller på i Excel og finner at internrenta er 26%. Så det her var jo ikke veldig mye nytt, og det blir ikke det i forhold til oppgave 1 eller når vi skal gå videre. Vi skal gjøre en liten endring helt på slutten, så det blir litt mer komplisert. Yes, nå skal vi se på skatt, og da er det litt mer vi må tenke på. Da skal vi, må vi vite at prosjektet skal saldoavskrives med 30%. Vi har en skattesats på 28%. Så da... Så da kan vi egentlig bare begynne å regne ut avskrivningene, som da er vart litt liten plass på tavla her, men vi kan ta det. Ta det videre bortover her. Så vi har avskrivning, eller vi har en bokført verdi, avskrivning, bokført verdi i, til å begynne med det da, investeringer på 600.000. 30% av det kan du skrive av i... Nei, hva er det? Kan vi skrive av i år 1, 18.000. Og vi da har en bokført verdi på 60 minus 18.000. Så regner vi ut bare det her for alle periodene.
Sånn. Og vi finner ut at vi har en bokført verdi på det her, prosjektet på 20.580 i det prosjektet er slutt. Vi har ikke noe utrangeringsverdi, så vi kan ikke selge det her for noe. Det er ikke noe utstyr vi kan selge eller noe sånt, men det har fortsatt en verdi da, som vi taper her i det prosjektet er slutt. Vi kan da regne ut skatt for hvert av de her tre årene. Skatten er da resultatet minus avskrivninger ganger skattesatsen på 28%. Sånn cirka. Tar og droppe etter, tar og runde av og droppe tall etter komma. Og da kan vi få resultatet etter skatt ved å trekke fra skatten og legge til avskrivningene på nytt. Så på nederste linja så har vi de kontantstrømmene som vi ender opp med fra det prosjektet her, etter skatt. Etter vi da har trukket fra skatten. Som vi hadde på første oppgave nå, så har vi også vi har noen gjenstående, eller avskrivninger. Vi kan avskrive på den her verdien her. Og da gjør vi det som vi gjorde i stad. Vi har 20.580 kroner, eller ja, som vi kan avskrive. Vi skal avskrive 30%, som gir oss skattelette på 28%. Den går evig, altså en evig annuitet på 10,8%, og så var det pluss 0,3, for det her beløpet, det minker jo med 30% for hvert år som går. Så nåverdien av avskrivningene står det der 3114,91. Da er det vel, sånn som jeg forstår, neddiskontert til det første året. Ja, så vi regner ut nåverdien etter skatt. Da bruker vi som sagt eller avkastningskravet etter skatt, og regne ut nåverdien på den måten her. Det siste er da den her også neddiskontert med tre år. Så det var første, eller de to første delene av oppgave 5. Neste del, da skal man delfinansiere det her prosjektet med 50% fremmedkapital eller lån og 50% egenkapital. Så da setter vi opp det bare på den formen her. Vi har et lån, halvparten da, som er 30 000. Renta på det lånet var 12%. Det gir en saldo på det lånet her på
på minus 30, minus 20, minus 10 000, og null da selvfølgelig i siste periode. Renta på 12% på dette beløpet gir oss de rentekostnadene her. Vi betaler 10 000 i avdrag hver periode, og resten av kontantstrømmen er kjent fra før, den minus 33 600. Skatten blir litt forskjellig nå, siden vi får skattefradrag på betalte renter. Så vi regner ut skatten som innbetaling minus avskrivning minus renta ganger 0,28%, eller 0,28 eller 28%. Og vi får litt mindre skatt. Vi regner ut kontantstrøm før skatt og kontantstrøm etter skatt. Kontantstrøm før skatt blir jo det samme. Det blir jo bare at vi må trekke fra avdragene og rentene i forhold til første del av oppgaven. Men vi har kontantstrøm etter skatt som gir det her. Og vi skulle regne ut avkastning internrente. Skulle vi regne ut avkastning på egenkapital i det tilfellet her. Og det vil jo bli internrenta for det her prosjektet. Da har vi en avkastning på 39,2% før skatt, og sånn cirka 25% etter skatt. Så som vi ser, vi får høyere avkastning på egenkapitalen når vi delfinansierer med fremmedkapital til denne renta på 12%. Så vi hadde jo i det første tilfellet så hadde vi en internrente på 26% før skatt, og i det siste tilfellet så hadde vi en internrente eller en avkastning på egenkapital på 39,2%. Er det noen som har noen idé hva denne internrenta ville ha vært hvis renta på lånet hadde vært 26%? Kapitalkostnaden på det første prosjektet, der vi hadde 100% finansiering i egenkapital, den var 26%. Hva ville da internrenta på det prosjektet her vært, gitt at renta på lånet er 26%? Da gir jo oss ingenting å låne de her pengene for å investere. Vi betaler like mye for å låne penger som vi får igjen fra investeringer. Så internrenta blir 26%, som i det første tilfellet. Man kan bare prøve seg fram med forskjellige tall. Så finner man selvfølgelig at hvis man har en rente over 26%, så vil internrenta i dette tilfellet her bli lavere enn i tilfellet der man hadde 100% egenkapitalfinansiering. Yes, det var oppgave 5. Så det er enda en veldig lik oppgave i innleveringen. Vi skal se litt på det nå. Selvfølgelig nå regner jeg med at det her begynner å bli ganske klart hvordan man regner ut skatt og kontantstrømmer etter skatt, og da nåverdig etter skatt, både med tanke på verdien av fremtidige avskrivninger og hele pakka. Så skal vi se på et selskap på Nordvestlandet som har fått
rettigheter til å bygge en rørledning som skal transportere ferskvann til Sør-Europa. Det vil ta 9 år å fullføre et prosjekt til 24 millioner per år. Og vann vil først kunne flyte om 9 år, og første innbetaling 12 måneder senere. Jeg ser det finnes et løsningsforslag. Jeg ikke helt enig med det som står der, men vi kan tenkte vi skal regne det ut, så vi får sikre på at vi forstår det her og er enige. Så første spørsmål er da hvilket minimum innbetalingsbeløp som gjør at selskapet når nullpunktet for investeringer. Og hva vil den her være dersom prisen på vann blir konstant og internrenta til prosjektet under A. Så vi regner ut nåverdien på kostnadene. Det kan enten være en forskuddsannuitet eller etterskuddsannuitet. Det vil gå på akkurat samme, man vil ende opp med akkurat samme svar. Men man får kanskje noen forskjellige tall underveis. Poenget, det er bare viktig å holde tunga rett i munnen og vite hvilket år man står i, og passe på at alle beløp blir sammenlignet i samme år. Men hvis vi sier det på den måten her, vi betaler 24 millioner i dag, og hvert år i 8 år fremover, for å... Ja. Hvis man betaler i dag, så blir det jo det. Det nullte året blir jo det første, så 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 år. Så, men hvis man da ser på en etterskuddsannuitet, så vil det være summen da fra 1 til 9 man ser på. Det, vi kan se på det, hvordan man gjør det etterpå. Vi starter med denne forskuddsannuiteten, der man betaler inn 24 millioner i 9 betalinger, og finner at nåverdien på dem i dag er 161.910.000. Og spørsmålet var jo hva den minste investeringen kunne være, minste utbetalingen kunne være for at det her prosjektet skulle gå i null. Det sto at vann kunne først begynne å flyte om 9 år, og første innbetalingen skulle skje 12 måneder etter det. Så første innbetalingen, sånn som jeg forstår oppgaven, vil kan skje om 10 år. Så inntektene, det vil jo være de her. Vi har en eviggående annuitet med et annuitetsbeløp som stiger med 4% til en kapitalkostnad på 8%. Vi vet jo, vi har sett det flere ganger nå, at en eviggående annuitet har den verdien der, 1 over R, eller 1 over R minus 0,04 i tilfellet her, siden beløpet stiger. Det er jo akkurat det samme som vi ser på når vi ser på den her restverdien av avskrivninger. Bare at da synker jo beløpet, så da må vi legge på 0,3 hvis saldoavskrivninger er det. Mens her må vi trekke fra 0,04, siden det beløpet i øker med 4% hvert år. Og det må neddiskonteres da til i dag, det er 10 år frem i tid, så 1,08 ganger er opphøyd i tiende. Vi flytter over sånn at vi får i på venstre side, og finner ut at det minste innbetalingen vi kan få om 10 år må være 13,98 millioner, og det beløpet da øker 4% hvert år, og da er den investeringen her har nåverdi null. Jeg tror vi tar en
pause der før vi skal se på hvordan vi kan gjøre det her dersom vi bruker etterskuddsannuitet og regner det ut på den måten. Yes.